Let's go. Hallo, og velkommen til The Hive med... Where are you? You are on Sky? Jeg ikke snakker med mor på hverandre da. Nei, jeg vet, men jeg er på en annen... Jeg er på Hub 2, men vi kan fortsatt stikke... På Sky! Ok. Hei, hallo! Ok, hva skal vi ta? Skal vi ta den level 15? Høvein. Ok, greit. Vent, jeg må vise meg selv, vet du. Hallo. Der er... ja. Det er level 15. Det står i luften. Oi, der er det vekk. Join the lab 15. Ok, lab 15. Lab 11, lab 15. Åh, den gikk akkurat vekk. Nå skal jeg ta tak på den. Lab 15. Ok, vi er inne. Vær inn. Ok. Ikke. Jeg vet ikke om dere hører så godt kringleknotten. Eller Amalie, som jeg heter egentlig da. Jeg skal få den beste. Ok, jeg skal bare si noe. Amalie, jeg vet ikke om hun hører med huset godt, fordi at hun er på den andre skjermen. Så, hun er rett bak oss. For å si hjertelig. Men jeg kan prøve å snakke litt høyt da, sånn at dere hører meg. Ja, og nå starter det. Og det var litt irriterende som jeg hørte. Og så fikk du selvfølgelig en av de dårligste varene. Kontroll, men du må installere alt for feil. Ok, så vi skal spille på Båtkrigers. Båtbygger snømann. Dodgeball! Alle vet hva det er, bortsett fra at det er ikke like gøy i Minecraft. Det er kjedelig og idiotisk i Minecraft. Ok, så... ja, hva... Har dere hatt det fint i dag? Dere må gjerne skrive det i kommentarfeltet. Hei, hva sa du? Nei, jeg snakket til deg da, ikke til deg. Ja, men jeg vet ikke om du hørte deg. Uff, nei, jeg kommer til å høre så teit ut på denne videoen. Nei, ikke snakstykt. Wow! Oh, wow. Jeg var sånn best i dette her før. Jeg er helt elende på det. Hello, go that way! Wow. Jeg kjørte rett inn i en vegg, og så måtte jeg respawn. Wow, jeg døde. Oi, du ligger på andre plass. Nei, men... Du ligger på første plass. Hallo, kan jeg ikke få lov til å skyte deg da? Sånn. Nei! Han tok meg i stedet for at jeg tok han. Nei, jeg vil gjerne skyte deg. Død da! Wow. Jeg var ganske elendig på dette. Hallo, kringleknappen. Hallo, kringleknappen. Hei. Nei! Hvis dere så på streamen til Marius for noen... ganske lenge siden så var jeg med på den. Ja, det var deg. Wow! Ja! Yeah! Jeg tror... jeg skal kille deg. Nei, jeg krasjer rett inn. Å, hallo. Jen! I'm gonna take you! Ja, men jeg skjøt jo han jo! Hei, Ingrid. Jeg tok deg, Ingrid. Hallo, du. Jeg tok deg. Jeg skal ta deg igjen. Nei! Nei. Nei. Jeg ligger på siste plass. Jeg ligger på tre siste. Og det er akkurat en i mellomgård. Ingrid, noen andre. Jeg, noen andre. Og kringleknappen. Å nei, dette er jeg så elendig på. Bare le hvis dere synes jeg er elendig. Bare le. Så jeg er på første plass? Ok. Ja da, Ingrid. Forresten, du er faktisk på tredje. Ja. Vi starter rett på siden. Hvordan ringer det? Mest sannsynlig fordi at jeg er veldig god til å samle ting, jeg. Åh, kringleknappen er faktisk på første nå. Jeg lager en iron golem, han. Wow. Jeg lager en iron golem i stedet for en sånn snowman. Går det an? Nei, fordi han brukte snø i stedet for iron. Han trodde sånn lager snømaner. Nå
dere må gjerne si hva dere nå har ligger først, i dag, da, altså. Jeg er på tredje plass, og nå fikk jeg vekk. Jeg er på andre. Jeg er på første. Jeg tror det du mener er at du ikke ligger en annen plass. Ja, men jeg lå på tredje plass. Ja. Du ligger på første enda, du, Marius. Ja. Jeg er så flink, jeg. Marius, har du spilt dette før, eller? Ja. Jeg har spilt dette før. Ja, ja. Søren, jeg hjalp noen andre med å få en pumpkin. Åh, jeg ligger på siste plass. What the... Kan du snakke med deg? Jeg snakker med Ingrid og Marius. På norsk sted heter det en fyr som synger i opera. Asphalt. Åh, det er bra! Ok, jeg kom på tredje plass jeg nå. Ah. Ingrid, jeg skal ta deg. Jeg trodde det er dødball! Hallo! Dodgeball her gir ikke meg, for jeg blir ikke tatt med det du ble truffet. Du ligger på første, Ingrid. Woohoo! Det er flott å skyte deg litt. Jeg prøver å skyte deg like litt med deg. Du er faktisk flink på det. Der er du, Ingrid. Ja, det er gøy. Første gang. Oi, jeg ligger på andre plass. Og nå ligger du ikke på... Nå ligger du ikke på topp 3. Nå ligger... Amalie på... En av oss ligger nesten alltid på topp 3, ikke sant? Ja. Oh, jeg har en som går rett med hele tiden. Det er skikkelig irriterende. Visste du at jeg står rett bak deg, Ingrid? Ah! Det som er veldig irriterende er det at folk bare er der som bare står og slår på en person hele tiden. Det er bra som slår på Amalie, du gjør. Hei! Move! Nei. Amalie er bra som slår på. Amalie ligger på tredje plass. Ok, ok. Du kan jo slutte å slå på meg hele tiden. Ikke ta meg da. Ja, nei. Nei, seriøst. Vi ligger faktisk på siste plass. Kringle. Åh, så teit. Du kom på 4-5. Plass. Du var på første. I ganske god plass. Altså, jeg synes det slåket er litt bra, så vi alltid ligger på siste plass. Åh, shit. Det var Prime Stivskin som vant. Hæ? Men da sier vi bare... Kan dere stille dere foran meg? Her! Forresten. Her. Hvor er dere? Ok. Oi. Ja, still dere foran meg. Jeg vet ikke hvor du er. Ja, men jeg vet ikke. Jeg står bak dere. Rett. Amalie har funnet meg. Ja. Og da sier vi... ha det bra, og takk for alle dere så på. Og legg igjen en like hvis dere kan vite dere kontroll. Abonner hvis dere er nye, og så snakkes vi neste episode. Og husk å like. Ha det! Ha det!